mister ballen her. Byen frem på. Åh, rett I tverliggeren. Det kunne blitt farlig det der. Og lagt inn. Nok en gang nummer 7. Olsen. Blåst før den ballen gikk inn. Ser vi den situasjonen om igjen. Ja, Lyn. Kom på. 1-0, Lyn. Lyn går opp I ledelsen, 1-0. Og det godeste spiller nummer 22. En igjen! Hjemmelaget reduserer. Spiller nummer 7 for Halseth.